For meg var det nesten som en åpenbaring å komme på musikklinja. Fordi at du får medelever som da blir gode, gode venner, som er interessert og brenner for det samme som deg. Når man går i 10. klasse, så virker det kanskje litt skummelt å velge en linje som ikke alle vennene skal på. Men det gjør ingenting, for når du kommer her på musikklinja, så møter du folk som har samme interesse. Når man begynner på musikklinja, så får man Mac, musikkprogrammer, så får du lov til å bruke studio. Vi har noen helt fantastiske lærere som virkelig brenner for det samme som oss. Det som er fett med musikkrommene her, er at vi har tilgang til dem når som helst, og vi kan spille og ha det gøy i for eksempel fritimene, som gjør at vi kan komme hit og spille til og med i helger og ferier. På skolen så spiller vi i band, vi har egne instrumentaltimer, og utenom skolen så spiller vi masse også.